Peppe! Neida. Jeg spiser nøtter. God morgen. Det er klokka 12:30, og jeg er på vei for å ha et møte på Egmont. Så det blir et spennende møte, mer kan jeg ikke si. Planen i dag er egentlig bare å redigere en vlogg. 4. og 5. desember. Jeg har ikke spist frokost. Uten at jeg skal ta meg møkkerne ferdig på møtet. Hva synes dere forresten om jakka mi? Fått meg en ny favorittjakke. Jeg har en kode på Junkyard som er Nelly 20, så hvis dere er giret på å shoppe litt. Jeg har mye fete jakker inne nå, inkludert den her. Kjært frokost. Jeg hater nyvasket hår fordi det legger seg sånn som dette. I går hadde jeg i andre kuren med K18. Det eneste jeg merket som var forskjellen var for at man skal jo på en måte børste ut denne hårgreia i håret. Og før man gjør det så børste jeg jo forsiktig håret mitt sånn at det blir lettere å fordele det etterpå. Så, men det jeg merket som var liksom forskjellen der og da var at etter jeg tok den K18 så bare glei børsten glatt gjennom håret. Det er liksom den forskjellen jeg merket frem til nå, ellers har jeg ikke merket. Men jeg er så dårlig på å liksom merke forskjell. Men jeg kommer jo til å kjøpe en ny kur når den boksen er tom, og tenker at det er noe jeg vil prøve å ha som en sånn fast greie i håret mitt. Jeg vlogget jo ikke i går. Hadde ikke en veldig ordentlig dag, så da tenkte jeg at jeg ikke skulle vlogge. Men det her visste dere jo om. Men yes, merkeren til frokost. Frokost, klokka 14:30, 14:45 er den. I går fikk jeg endelig Red Bullen med julesmaken i kalenderen, så nå skal jeg smake den for første gang. Den lukter jo sider, eller noe? Ja, den smaker litt julebrus, men den var veldig, veldig rar julebrussmak, men jeg kjenner hint av det. Jeg hadde ikke kjøpt den her på butikken, men den går ned. Hva jeg skal se på, jeg gjør kanskje på julekalender. Julisvingen! Jeg elsker Julisvingen, det er så koselig for dem. Ja, da har jeg laget meg middag. Klokka er litt over 1. Fiskekaker, poteter, glasert sopp, amerikansk blanding og revet gulrot med sitron. Og et glass cola da, selvfølgelig. Og noe 90 Days greier på TV-en. Jeg har ikke filmet på en del timer. Og siden sist så gikk jeg og Mathilde og hentet et par pakker. Jeg har bestilt noen greier fra Rituals. Kroppsolje eller noe sånt. Og så gikk vi innom Sara en tur. Og så har vi sittet og sett Ending Neverland. Denne dokumentaren om Michael Jackson. Nå har klokka blitt 1, og jeg har, ja. Jeg har jo bare spist det mekkernmåltid i dag. Jeg har ikke spist siden. Og jeg spiste jo det i, ja, 3-tida. Så jeg har ikke spist på 9 timer da. Jeg har så dårlig matlyst for tida, at... Men nå blir det godt med fiskekaker. God morgen! Jeg og Mathilde, vi farget bryna våre sin natt da. Ja, ingen av oss fikk sove, og Mathilde er jo en make-up-artist, så hun har jo veldig mye sånne rare greier. Blant annet så hadde hun da brynsfarging. Jeg har jo aldri farget bryna før. Som man kan se. Vi sto jo på badet, ikke sant? Og det er mørkt, det er dårlig lys på badet, og jeg bare, ja. Det er en kraftig brynsfarging, så den skal bare sitte sånn 2-3 minutter. Så jeg bare, ja, det er litt mørkere, så jeg lot det kanskje være i 4 minutter eller noe sånt da. Og så tok jeg av, og så bare, nei, jeg synes egentlig ikke det ble så mye mørkere. Because I'm a dumb bitch. Så jeg bare, og Mathilde bare, vil du ha litt mer? Jeg bare, ja takk. Så ble det jo veldig mørkt. Men jeg synes mørkebryn er veldig fint. Det er bare at jeg har veldig lyst hår for tiden. Men mørkebryn rammer inn fjeset. Så jeg liker jo å ha mørkt mørkebryn. I dag så har jeg på meg en av mine favorittsett. Dette er jo sett som Junkyard har. Masse av. De er så fine. De sitter så bra. Jeg har en bukse i medium. Local Heroes, de har jo masse sett, au, de har masse sett på siden i forskjellige farger, de har fått nye modeller, og som jeg sa i går, så er koden min Nelly 20, den var jo 18. desember, så hvis dere er gira, de har masse, åh, jeg elsker de settene her, jeg har det i hvitt, så er det grått, og så har jeg det i sånn gulaktig, det grå er mitt favoritt sett, jeg synes den grå fargen er veldig fin. Jeg må vise dere noe kult, og det kan hende mamma blir veldig flau, fordi mamma ser på videoene mine. Men det er at jeg fikk forsinket bursdaggave
I går fra mamma. Jeg ødela lampa. Ja, ja. Men jeg er veldig stolt av mammaen min, så jeg vil vise dere. Så, dette er meg da jeg var 3 år. Se så detaljert og fint. Lilla tjukke meg. Jeg hadde så store, store bollekinn da jeg var liten. Her var jeg 3 år. Om dere forresten ser at jeg er oransje rundt øyet der. Jeg har nevnt tidligere at jeg har fått sånn forstyrrelse på øyet. Og det er så veldig vanskelig å forklare hvordan det føles, men det er liksom, jeg har testet litt forskjellige ting. Og det er at si at du har en bok foran deg. Når jeg lukker venstre øye, så klarer jeg å lese liksom sånn at det er ikke noen forstyrrelse i hele tatt. Hvis jeg lukker høyre øye og bruker det øyet som jeg har de forstyrrelsene på, så er det at fokuspunktet er ikke dårlig, så jeg klarer å lese det som står, men jeg ser at de setningene som er under den jeg leser, den blurrer seg ut, eller den får sånn lysstjerner, eller lystre, eller hva de kaller det. Så jeg var hos øyelegen i går, og hun skulle sjekke om jeg hadde sår på netthinnen. Det heter kanskje ikke det. Øyehinnen? Ja, hinnen da. Så hun tok oransje greie på øyet for å se om det var noe sår. Det var det ikke, hun kunne ikke se noen ting. Men jeg fikk henvisning til øyelege, fordi dette er noe som forverrer seg. Det blir verre for hver dag. Det er ubehagelig. Det er ikke veldig store greier, men jeg er redd for at det er noe alvorlig som gjør at det kommer sånn sakte, og så bare BAM! Så blir jeg blind. Og det er jo meg en skal. Derfor er jeg oransje. Der. Og veldig mørk her. Jeg har ikke vlogget på noen dager. Men det er rett og slett at jeg har ikke følt for det. Enkelt og greit. Og da har jeg ikke noe lyst til å vlogge heller. Nå tenkte jeg at jeg skulle lage meg litt frukost. Så skal jeg se jul i svingen, det har jeg begynt å gjøre hver dag nå. Synes det er så koselig, på morgenen da. Veldig hyggelig! Men, hvordan går det med dere? Det tar på restriksjonene, kjenner jeg. Bare fordi jeg vet at vi går ikke fremover. Og det suger. Sånn skal jeg spise da! Ja! Skal jeg bare ta noen brøsjer eller? Eller skal jeg lage meg? Jeg lager meg ostesmørbrød. Fuck det. Og jeg som er med på kammer. Jeg er veldig dårlig på å vaske når jeg lager mat, etter jeg lager maten. Så noen ganger så venter jeg til dagen etterpå, og da har ting stivna. Åh! Idiot! La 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 la. Jeg håper ingen er hjemme nå. Den deg som mamma kysser etterpå. Så sånn det her. Her er saus fra middagen i går. Hvorfor tar jeg ikke bare det i går? Men vent, det gjør ikke denne! Det er deilig! Bare bestemme seg for at nå... Nå skal jeg ha energi, var det jeg skulle si. Men da skjer jo ting som dette. Jeg vil bare si at Markus, nå lånte jeg ikke ditt kamera. Nå bruker jeg mitt eget, sånn at du ikke tror at det er den som går i bakken. Men det var mitt kamera. Ok! Nå lager vi litt mat. Og da smører jeg først brødskivene med tjukt lag med Philadelphia, fordi det er veldig gøtt i stedet for smør. Og så en feit ost. Og ekte kokt skinke, og så har jeg det på brødskiver, putter det i panna, blir veldig bra. Ai, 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 ai. Hallo, min småbærsbleier. Med tanke på at jeg ikke er verdens mest aktive person i denne videoen her, så har jeg bedt dere om å stille meg noen spørsmål på Instagram. Så jeg tenkte jeg skulle sitte og svare på noen spørsmål mens jeg... Tweeze my eyebrows. Jeg synes øynbryn er så sinnssykt vanskelig, og jeg merket det spesielt i går når jeg stod og farget brynene mine. Altså, brynene mine er så forskjellige. Jeg har fått flere spørsmål om hvor jeg skal feire jul i år. Jeg skal feire jul med familien til kjæresten min og kjæresten min. Nei, familien hans uten han. Vi skal være der, ja, fra 22. Så det blir Trysil da vi skal være. Så vi skal være der fra 22. til 27. 5 dager skal vi være der. Jeg synes det er kjempehyggelig å være der. Det er besteforeldrene hans som bor der, så jeg tror det blir veldig hyggelig. Hva var snittet ditt på videregående eller ungdomsskolen? Jeg bestod jo ikke videregående. Jeg var veldig, veldig syk på videregående, og jeg tror jeg sto i 4 fag. 4 eller 5 fag tror jeg jeg sto i, og så var det 3 eller 4 fag som jeg ikke sto i. Så jeg er jo ved et veldig veiskille hvor jeg har lyst til å studere videre, men jeg har kjempeangst for muntlig eksamen. Jeg synes det er dritskummelt. Så jeg er litt der at når jeg, for det er også, jeg kan svare på det nå, det var flere som lurte på om jeg skal til psykolog. Jeg driver jo og søker meg innenfor det nå. Og hvis jeg får psykolog,
så kan jeg jo høre om det finnes noe sånn at man kan bli liksom at man slipper å ta muntlig eksamen, og at man heller kan ta, for at jeg kan være så smart på et emne, men når jeg skal framføre det, så det går ikke. Og da synes jeg det er dumt at man får en toer for noe man kan få en femmer for, fordi man vet jo, men man klarer ikke å fortelle det. Snittet mitt på ungdomsskolen, det husker jeg ikke, men det var bedre enn på videregående. Sånn 4 kanskje. Har ingen spørsmål, men jeg elsker boka di. Leser i den hver dag før jeg legger meg. Tusen takk. Altså, jeg ser ikke på meg selv som en stor, viktig person. Og på en måte, jeg glemmer veldig ofte hvor mange det er som faktisk følger med på det jeg gjør, da. Jeg har ikke helt troen på at folk genuint liker meg og sånn. Og det handler om bare at jeg ser mye ned på meg selv. All den massive tilbakemeldingen jeg har fått fra boka, det har vært aviser som har ringt, det er radiokanaler som vil at jeg skal komme og snakke om boka. Og jeg blir helt satt ut, fordi at jeg tenker fremdeles at jeg bare er den lille 14 år gamle jenta som liker å sitte på rommet sitt i senga og lage YouTube-videoer, skjønner du hva jeg mener? Så for min del så går det veldig opp for meg når dere skriver så mye fint at dere har lest boka, eller at dere har ønsket dere den i julegave. Jeg synes det er så rart. Jeg synes det er rart at noen vil lese, at noen, ja. Og det er veldig trist egentlig, fordi jeg legger jo mye tid og energi i det jeg gjør, og hele sjelen min, på en måte. Så når jeg liksom får gjort sånn, så blir jo brynene mine mye bedre. Altså, sånn her serum, jeg overbruker, altså. Det har jo sikkert ikke så veldig mye å si, da. But I don't care. Har du råd til å komme seg gjennom skolen med ADHD? Jeg kom meg gjennom det jeg, og det var på det stadiet hvor ADHD ikke var en big deal. Jeg føler på en måte ikke at det var forsket så mye på ADHD da jeg var liten, men jeg er ikke så gammel. Jeg tenker, krev det du har krav på. Jeg vet jo at mange barn med ADHD nå får krav på assistent, for eksempel. Mye mer nå enn før, og som jeg skriver i boka mi, så var det jo en gutt i klassen min som hadde ADHD, og han fikk assistent. Samme assistent sa til meg at jeg bare måtte bite tenna sammen under prøver. Så hva slags hjelp han fikk, det vet jeg ikke helt. Men krev det du har krav på. Vær med i møter hvor det blir snakket om deg. Du har lov til å å være med på å bestemme hva du trenger. Ikke forvent at folk skal skygge banen for deg. Altså, ikke forvent at alle skal liksom forstå at du har det vanskelig, og at sånn og sånn og sånn. Og krev sånn at du skal få den beste plassen, og at du skal sånn og sånn, for du har ADHD. Jeg vet det er mange som kan være sånn. Fordi da skuffer du bare deg selv. Fordi at det finnes veldig mange mennesker der ute som ikke bryr seg. Men krev det du har krav på. Jeg hadde jo med min lærer en liten deal om at jeg skulle få gå ut av klasserommet når jeg følte for det, og ta meg 5 minutter. Det følte jeg hjalp. Uansett om jeg var sint, eller om jeg var frustrert, eller om jeg bare trengte liksom tid til å løpe rundt, så fikk jeg lov til det. Så det var veldig viktig for meg. Tips til bedre selvtillit. Og rett og slett drite i hva andre tenker om deg og dine valg. Det er så lett for meg å sitte og si det jeg skal si nå. Men det er bare å gjøre det. Altså, jeg sitter her i en alder av 28. Ja. Jeg har blitt 28 år. Og jeg skulle ønske at jeg tenkte dette. Eller jeg tenkte det jo. Men jeg skulle ønske at jeg gjennomførte det i praksis mye tidligere. At jeg bare dreit i det. At mennesker blir påvirket av andre er veldig, veldig normalt. Jeg tror ikke man finner mange mennesker som kan ta imot hva som helst uten å engang rykke på nesa fordi man ikke bryr seg. Alle bryr seg på ett punkt. Men forskjellen er at det jeg har lært meg er at jeg ikke lar det på en måte, jeg lar det ikke gå utover, jeg lar det ikke styre meg lenge da. For eksempel så kan jeg synes at det er ekkelt å vlogge i sentrum. Jeg har så fett hår at håret mitt bare blir. Men jeg trenger at håret mitt er fett. Det er bra for håret, altså det skader ikke håret på noe som helst vis når du driter i å dusje håret. Det er bare bra for håret å gå noen dager og få litt av de naturlige oljene som håret de trenger. Men i hvert fall, dumme ADHD, hva var det dere har snakket om? Jo, vlogging i sentrum. Så da når jeg vlogger i sentrum, og synes at jeg kan tenke på at åh, nå er det litt pinlig, så kan jeg bare tenke at jeg kommer ikke til å se disse menneskene igjen. Og så når jeg kommer hjem og ser at jeg har masse vloggmateriale på kameraet mitt fra da jeg gikk ute, så er jeg sånn, åh, jeg er så glad for at jeg valgte å vlogge. Jeg er så glad for nå har jeg materiale til videoen min. Jeg tror man bare er nødt
til å prøve å tenke at hva er det som er viktig for deg? Er det viktig for deg? Altså, hør på meg da. Jeg er 28 år, snart 30. Absolutt alle menneskene, uansett hvor god venn jeg var med dem, på både barneskolen, ungdomsskolen og videregående. Jeg har ikke kontakt med noen av dem. De som mobba meg, det var to gutter særlig, som mobba meg veldig på ungdomsskolen. De har ikke jeg sett noe fra på Facebook engang på 10 år. Og jeg skulle ønske at på ungdomsskolen, at jeg visste det. At når jeg går ut av denne skolen her, så kommer jeg aldri mer til å høre fra dem. Så hvorfor skal jeg la de ha en så stor impact på meg nå? Hvorfor skal jeg ønske meg Uggs og store populære vinterjakker til 4000 for å imponere mennesker som mobber meg, som jeg ikke kommer til å ha kontakt med noensinne igjen etter jeg er ferdig på skolen? Man lever veldig i nuet her og nå, og at man vil det beste for seg selv her og nå. Men det får du også ved å lære deg så tidlig som mulig å gi faen i de som er rundt deg. Da jeg var emo-kid i 8. klasse, eller scene-kid, som jeg likte å kalle meg selv, jeg gikk i svarte klær, jeg hadde svart hår, jeg hadde tuperte, jeg var skikkelig goter, så ble jeg jo mobba. Og jeg ble mobba fordi jeg kom fra en liten plass hvor Canada Goose-jakker og Uggs var det som var inn. Og du skulle helst ha en sekk i en marineblå farge. Da var det sånn, ok, da så det bra ut. Men jeg hadde aldri vært bra nok for disse populære personene, som jeg, mange av de, jeg ikke husker navnet på den dag i dag. Så hvorfor kan ikke jeg bare gå og være meg da? Fordi at uansett hva jeg hadde gjort, så hadde ikke jeg vært god nok for de i deres øyne. Men se på meg nå. Jeg er en av landets største YouTubere. Jeg hjelper barn og unge hver eneste dag. Jeg har skrevet bok. Jeg har hatt to forskjellige program på TV. Skjønner dere hva jeg mener? Ikke la barn definere hvem du er og hva du er god til. Og når man er selvsikker, så er det lettere å drite i de som har kommentarer til deg. Du vet ikke hvem du kommer til å vokse opp og bli. Det kan ende om 20 år at du er Norges neste statsminister. Hvem faen vet? Så jeg tror at når man på en måte har den foundation selv, når man har den grunnmuren, som det heter på norsk, av selvrespekt og forståelse og at man er trygg på seg selv, begynn der. Finn dine gode egenskaper. Hva er det du? Fordi alle har noe de er gode til. Det er lett å tenke at man ikke er god til noe som helst. Men du er god nok til å ha en venn. Du er god nok til å kunne klare matteeksamen. Alle har noe. Det ble et veldig langt svar. Men jeg tror at nøkkelen er, eller jeg vet at nøkkelen er, at når du har godtatt deg selv, når du er selvsikker, og du vet at du er god nok akkurat sånn som du er, så kan du ta verden med storm. Så vi tar et spørsmål til, og så må jeg lage meg middag, tror jeg. Jeg er egentlig ikke så sulten. Jeg har bare spist. Hva er det jeg har spist i dag? Jeg har spist bare en halv toast, jeg. Så en brødskive. Er det lenge til du skal til Gol igjen? Nei. Jeg og kjæresten min drar faktisk rett fra Trysil og til Gol den 27. Så det gleder jeg meg veldig til. Da skal vi bo hos Tor Ola. For de som ikke vet det, så er det min gamle fosterfar. Og så skal vi bo der i et par dager. Så det gleder jeg meg til. Og så skal vi tilbake igjen til Oslo, så vi får feire nyttårsaften her. Eller om det kommer nye tiltak, så kanskje ikke det blir nytt kjapt i det hele tatt. Det er veldig ofte at jeg glemmer at man skal miste ca. 100 hårstrå hver dag. Fordi jeg blir like redd hver gang jeg børster håret og mister hår. Og så er det en ting! Oh my god, som jeg er lei av det her! Og det blir jo ikke noe lenger heller! Det var sånn her i sommer også. Åh, for det bare knekker og knekker og knekker og knekker og knekker. Og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre for å... Men nå har jeg jo begynt med det her K18. Kanskje jeg skal prøve å ha det i de her? Så kanskje det styrker her? Fordi det er jo her jeg trenger styrke. Jeg får vaske håret mitt etterpå, så kan jeg ha K18. Ok, skal vi se hva jeg har for noe i kjøleskapet. Fordi I need to eat. Og så vet jeg jo at man får det bedre når man spiser grønnsaker. Så her har jeg kjøpt mye grønnsaker. Det er røde druer, det er gulrøtter, epler, bananer, tomater. Men jeg vil jo aldri ha det. Jeg har en yoghurt da. Jeg kan jo ikke bare spise en yoghurt. Det var flere som også har spurt hvordan det går med meg og kjæresten min, og det går veldig bra. Men jeg har bedt om å bare være litt alene, fordi at jeg er så, ja, jeg trenger mye alenetid. Jeg har det ikke så greit akkurat nå. Så jeg er her helt alene. Jeg vet ikke om jeg skal be kjæresten min komme hit i kveld eller i morgen.
Fordi Mathilde er i Tromsø, og Markus er på jobb i Fetsen. Så da er jeg her. I am woman, I am realist. Jeg forstår ikke at dette her er et kamera alle influensere bruker. Hvordan i faen orker de det her? Det er det verste kameraet jeg har vært borti. Ok, ikke det verste da. Men jeg tror jeg går tilbake i senga og ser litt på Grey's Anatomy. Jeg går med en sånn her indre spenning. Skikkelig sånn angstkropp. Hvor jeg bare føler at jeg kommer til å ruinere meg selv til neste år. Og hva skal jeg egentlig gjøre med fremtiden min? Kommer jeg noensinne til å klare å utdanne meg? Tenk om jeg blir så syk at jeg ikke klarer å jobbe. Og så går bedriften min konkurs. Og så kommer jeg til å skylde masse, masse millioner. Fremtidsangst er veldig vanlig, dessverre, og noe jeg sliter veldig mye med. Takk liksom for det, at jeg har veldig friske venner rundt meg, men da har jeg heller ingen, liksom, ingen som forstår meg. Er det feil å si at man skulle ønske man hadde en venn som sleit? Altså sånn, ikke at de venner jeg har nå, at jeg vil at de skal begynne å slite, men jeg ønsker meg egentlig kanskje en venn som har det litt sånn som meg da. Hallo! Nå er klokka straks 10:30, og kjæresten min er på vei. Men jeg tenkte... Er jeg den eneste som gjør sånn? Jeg tenkte at før jeg avslutter vloggen... Åh, man skal begynne nederst. Så tenkte jeg bare å vise dere hvordan jeg putter i det K18-greiene. Det man kan merke veldig på når et hår er slitt, er at det er veldig sånn spagetti. Håret mitt er... kjempespagetti. Jeg kan rive av sånne her, lett som en plett. Og det her er ikke bare sånn... som kommer på fingrene når jeg gjør sånn her. Det er veldig lett for meg å bare... Ja, dere ser det ikke engang, men å bare rive det sånn fra hverandre. Fordi det er spagetti, og så krøller det seg sånn her. Som om det er brent, liksom. Og det man kan merke da når det er slitt og man grer håret når det er vått, det skal man egentlig ikke gjøre, men det må jeg gjøre siden jeg skal ha det produktet, er at uansett hvor mye jeg børster det, så vil det sitte fast. Børsten vil sitte fast i håret, fordi at håret trekker seg sammen og blir sånn spagetti. Så håret mitt er klissete når det er vått, på en måte. Så skal jeg vise dere hvor lett børsten går igjennom når jeg har hatt i K18. Det høres ut som jeg gjør skikkelig reklame for K18 her. Det gjør jeg altså ikke. Ser dere? Det sitter fast uansett, selv om det er gredd. Jeg har jo en frisørvenninne. Jeg har jo en frisør også. Men frisørvenninna mi sier jeg skal ta 2 pump, men jeg tar alltid 3 pump. Så gjør jeg sånn. Så tar jeg det fra cirka ørene og ned. Så gjør jeg sånn, og nå skal jeg ta det her fremme også, i babyhårene mine. Stakkars små babyhårene mine. Fordi er det noe som trenger næring, så er det de små babyhårene. Så tar jeg det i hvert fall sånn her. Og den lukter så godt også. Og gud, jeg river i det håret her. Det faller av så mye hår. Men det skal jo det da. Og så tar jeg børsten. Sa hun at jeg skal gjøre. Sånn at jeg kan gre det gjennom. Da setter det seg produkt på børsten, og så får jeg det fordelt i hele året. Jeg føler meg så fresh når jeg bruker det. Og hvis dere ser nå... så blir det mye glattere. Og sånne ting som det gir meg veldig håp om at det finnes bedringer for det her stakkars håret mitt. Men jeg tenker at jeg avslutter vloggen her. Videoen ble litt lengre i sted, med tanke på at jeg, sitter og redigert den vloggen her nå. Så jeg har bare liksom det klippet her igjen, og så... Så jeg tenker at jeg avslutter vloggen. Om jeg kommer til å filme helgen, er jeg litt usikker på. Jeg synes litt synd på kjæresten min at jeg drar opp kameraet i trynet hans hele tiden. Selv om han ikke har noen problemer med at han er med, liksom, så... I love you guys. Gjerne skriv i kommentarfeltet om dere har noen ønsker til hva jeg kan gjøre i vloggmessen fremover. Så blir jeg veldig glad. Ta vare! Ha det!